Du må kanskje ta litt hardt i hele turen på deg her, passet her og tømme du da, det er sant. Jeg starter med Sofie, Pia Hattar. Vi ser at hun har 50 fall, jeg ser da. Skal flagge henne da? En av de siste guttene her i stream. Hei hei! Det går starten, og det er Torstein og Nils Heikal som... Ja, nå er det vel egentlig ikke noen som lyst til å dra innover her. Og en av storfavorittene, Nøste Kina, Paul Espen Trøsken. Det var alltid dramatikk ut på start her. Paul Espen Trøsken, en av de store medaljekandidatene i år. Nøste Kina sier... Segdal vil gå inn og bli årets meister på Treskifestivalen 2012. Men det er lovet et par løpere som passerte her oppe som nummer 4 og 5, som ikke lå rundt bak. Så her kan det ha skjedd møte. Det siste... Per Adlinal har 50 meter igjen, du skal opp til mål, Per, her oppe, Per! Du har hørt andreplassen på glippet, men Per er i mål på andreplass, og Torstein Trinheim inn til treplass, og så kan det bli en spurt om fjerdeplassen. Jon Tern, du skal ikke synke, han var bare noe tull, og her kommer Andrea Solvik og suser inn til fjerdeplass. Og da er det spekje kjøtt til deg som har lyst på det. Ikke helt i hånda, Marit Greida Blik. Ja, Marit vil gå inn her og vinne domplassa i suveren stil og mål der. Dette var for tung i fire. Hei, ja! Det var rett og slett. Det var rett og slett. Hei, ja! Dette var ikke riktig. Mål, stasjon nummer 8, Hildegund, Stamdal, Dragsund. Ja, det tar deg hånda nå. Hei, ja, hei, ja, det var bra! Det er rundt fontena. Stasjon er kommet på glasende. Hver dag vi har båndreisen på matalagen til... Vi kjenner det lukter godt kjøtt her på Per Bostadplass. Det er Andreas som sitter og braser litt godt gjort av kjøtt. Dette så noe godt ut, det. Er det ny skott, det? Ja, det var med halvst i november. En fin, liten tregreiner. Åja. Randi Flo. City. Endre Solheim. 52. Det er et lite spurt oppgjør her mellom to stykker Bø. Og det er Kåre Bø som kniper den. Da er det knappe 50 meter igjen for Kjærvald. Han har gjort et fantastisk godt løp. Og Jon Overaker fikk seg en liten luke der. Han burde være litt ivrig med 50 stykker. Det lønte seg inn i mannen. Så har vi også Trond Guddal inne på arenan her. Og Jan Heggheim. Senere i kveld, klokka 6 på Isehaug. Da er det også bankett.
Från klockan 8 så är det quiz och dans på Isahag ikväll. Och det är framlags plassar lediga, så har du lyst. Ja, och vi börjar backa med. Nej, se där, ja. Det som har varit man sett på om att komma på premieutdelning på Isahau klockan 6. Då blir det också premia till bästa utklädning och premia till dig som har gått på idealtid. Så möt upp på Isahau klockan 6 för premieutdelning, bankett, sosakött och så är det quiz och dans på Isahau senare ikväll. Andreas, ta en smil till mig. Åh, hej, hej!